Jeg heter Helle Grankel. Og jeg heter Tore Sergei Myklebust. Vi Blue Moon Band. Og vi skal framføre låta Goodbye to Yesterday. Ja, jeg veldig glad I Grand Prix. Jeg har sittet hjemme I stua med foreldrene og brødrene mine, og vi har konkurrert, og vi har stemt, og det har vært veldig alvorlig. Ja, vi har jo vært med før Grand Prix, jeg og Helle, men da som korister. Men I kveld det spesielt spennende, fordi nå skal vi konkurrere med bandet vårt, og kanskje vi får noen poeng. Låta vi skal framføre her I kveld kanskje ikke en typisk Grand Prix-låt, men vi tror den har store muligheter I den internasjonale finalen. Og det noe vi har lyst til I Blue Moon Band, så det å komme til Finland.